Hei, i denne videoen her så skal jeg vise deg hvordan du setter opp en blogg i Kajabi. Vi skal gjøre det steg for steg. Om du ikke har en blogg i dag, så anbefaler jeg å ha det. Det er en veldig fin måte å gi verdi på. Vise din ekspertise, generere trafikk til nettsiden. Jeg skal nå vise et par eksempler på blogger som er satt opp i Kajabi. Og rett etter det så skal vi gå inn og så setter vi opp en blogg helt fra bunnen av. På kajabi.no så har jeg en blogg, og på selve nettsiden så viser jeg de siste blogginnleggene. Så hvis vi går nå inn her, så kommer vi inn på selve bloggen, som da ligger under kajabihjelp.no/blogg. Det er en sånn standardadresse for blogger. Og her vises da alle blogginnleggene som er laget, og så kan du søke etter ulike blogger og ha tagger på de og så videre. Og om du da klikker på et innlegg her, så kommer man da inn på selve blogginnlegget. Det kan være tekst, det kan være video, det kan være en kombinasjon, og man kan også embedde, sånn som jeg gjør her, embedder en YouTube-video inn. Veldig fin måte å organisere innhold, verdi på nettsiden din. På bobilvalg.no så har vi også en blogg, men vi kaller det ikke blogg, vi har det som ressurser, eller her i dette tilfellet kalt viktig å tenke på. Så da ligger de ulike blogginnleggene nedover her, og tilsvarende mulighet for å søke, klikke seg inn på bloggen, og så selve innlegget. Her er det da kun bilde og tekst. Her er et eksempel på blogg på den gamle coachingvirksomheten min. Litt annerledes design, men igjen, her ser man, her lister man de ulike blogginnleggene. Igjen, mulighet selvfølgelig til å søke og så videre. Så om man da klikker på den her, så ser man at den er litt annerledes. Her kjører jeg dropdown i stedet. Jeg har lagt på litt reklame her, og for så vidt også i bunn, som da gjelder alle blogginnlegg. Så igjen, flere muligheter å vise en blogg i Kajabi på. Nå skal jeg vise deg hvordan du setter opp en blogg i Kajabi. Bloggtjenesten i Kajabi ligger under website, så klikker du på blogg, og så get started. Da setter du opp selve bloggen, det gjør du selvfølgelig bare en gang, og etter det så kan du begynne å legge inn innlegg. Da må bloggen ha en titel, en beskrivelse, og så kan du laste opp et bilde. Det gjør du her. Sånn. Laster vi den opp. Da er selve bloggen satt opp. Da skal vi opprette vårt første blogginnlegg på bloggen. Siden det ikke finnes noe blogginnlegg tidligere, så vil du få denne beskjeden. Senere vil alle blogginnlegg være lista her, og da klikker man på New Post. Da kommer du på denne siden. Det er her du oppretter selve innlegget. Blogginnlegget må selvfølgelig ha en titel og et innhold, enten da en video eller audio. Du kan også legge inn tekst her, og her kan du også legge inn bilder. Du kan embedde kode, for eksempel en YouTube-film, en podcast og så videre. Her nede legger du inn da SEO, sånn at Google og så videre kan fange opp den informasjonen. Og det er altså denne informasjonen her som vises hvis du deler et spesifikt blogginnlegg. Så må du publisere det for at det skal vises. Du kan legge på et bilde her. Så kan du legge på tagger, det vil si emner. Når du er inne på selve bloggen, så kan de besøkende klikke på for eksempel et spesifikt emne, og så får du opp alle blogginnlegg som har da den taggen. Da har jeg lagt inn litt info her, sånn at innlegget skal bli reelt, selv om det bare er en demo. Må vi da huske på å publisere, klikke på save. Da ser vi at denne bloggen har et innlegg som da ble publisert på den gitte datoen. Vi kan gå inn og editere om vi ønsker det, eller vi kan nå lage en ny bloggpost. Da er jeg inne på min gamle Coach Café-blogg, hvor du ser at de ulike blogginnleggene ligger nedover her, så kan jeg da klikke på et blogginnlegg hvis jeg ønsker å editere det, gjøre endringer eller avpublisere det, kan jeg gjøre her. Man kan også sette en ny dato på et blogginnlegg. Så hvis du lager et blogginnlegg, så kan du gjøre det helt klart og si at det skal publiseres på en gitt dato. Du
kan også manipulere rekkefølgen på bloggen din ved å endre disse datoene på de ulike blogginnleggene i ettertid. Ønsker du å slette et blogginnlegg, det gjør du nederst her, så bare bekrefter du at du skal slette det. Så det var opprettelse av blogginnlegg, endring av blogginnlegg og sletting av blogginnlegg. Men nå skal vi se på selve designet på bloggen og på et blogginnlegg, for det kan du gjøre endringer på og tilpasse helt uavhengig av innholdet. Da skal vi se hvordan du designmessig kan tilpasse bloggen og blogginnleggene dine, altså utseende. Dette gjør du via website, design, customized page. Og da er det jo ikke forsiden på nettsiden man skal endre, men man skal endre blogg og bloggpost, og så kan man gjøre noe på blogg search. Vi tar hovedsiden på bloggen først. Da kommer man inn her, og det er litt som å jobbe med landingssider. Denne siden består da av x antall seksjoner, og så kan du da gjøre tilpasninger. Blogglistning er jo da selve blogginnleggene. Du kan klikke på den, og så kan du si at jeg skal ha 3 i bredden istedenfor 2. Vi kan liste de nedover på denne måten, eller på denne måten. Det er bare høyre, venstre, tekst, bilde. Eller du kan ha en ren, enkel liste med store bilder. Så det er opp til deg hvordan du ønsker det skal se ut. Og så er det litt her om du ønsker at dato skal vises, og om det er en video, om den videoen kan spille seg allerede her, eller må inn i bildet. Og så er det litt farger og litt sånn generelle tilpasninger. Her er det da den søkemuligheten. Den har vi lagt på her. Jeg kan si at jeg ikke skal ha det, da bare forsvinner den. Den er jo veldig grei å ha. Så jeg klikker på den, så kan du endre tekst. Og så er det at om du ønsker disse kategoriene nedover her, og det er disse taggene som man legger på, som man da kalles for eksempel emner eller kategorier. Så kan du ha sosiale medielinker og så videre, eller du kan legge på flere ting her. Du kan for eksempel, om du ønsker å selge et kurs, så kan det komme opp på siden her. Så litt som å jobbe på en landingsside. Så skal vi da gå inn på en bloggpost, og da tar vi et eksempel, da henter vi inn et blogginnlegg. Han henter det siste, og her ser vi, her har jeg da gjort det litt annerledes. Her har jeg brukt dropdown i stedet for at de er lista. Og alt dette styres via disse ulike innstillingene. Du kan også legge på en call to action-knapp eller en opt-in som ligger i bunnen av hvert eneste innlegg, og da gjør du den endringen bare et sted. Hvis jeg skulle hatt en call to action her nå, når jeg klikker på den, at den skal vises, så da vil den komme her nede, og så tilpasser du den. Her kan du gjøre litt ulike endringer. Så her er det litt sånn, bare å prøve deg fram hvordan du ønsker det skal være. Så er det bloggsøk. Det er i det du søker opp når blogg, hvordan skal dette se ut? Og da er det, klikker du på her, og så oversetter du til norsk da. Og her også kan du legge til ulike seksjoner, og så videre. Så det er via Customize og bloggen, som er da hovedsiden på bloggen. Bloggpost, om du ønsker å endre på hvordan et innlegg skal se ut, og så er det den søkemuligheten. Så her har du masse muligheter til å tilpasse bloggen din, sånn som du ønsker. Og et siste tips, så har jeg her også tilsvarende på kajabihjelp.no lagt inn siste blogginnlegg, og det er en egen seksjon som man kan legge inn, og da bare legger man inn de her, og så kan jeg da legge på flere om jeg ønsker, og når jeg da, hvis jeg nå legger inn et nytt blogginnlegg, så vil det automatisk komme på da forsiden på nettsiden. Om du ønsker mer hjelp med Kajabi, så kan du gå inn på kajabihjelp.no, der finner du masse ressurser. Der kan du også booke en gratis bli kjent samtale med meg, så kan du se om jeg kan hjelpe deg på noe vis. Har du ikke Kajabi i dag, så kan du prøve Kajabi gratis i 30 dager.